Hva tenker du nå om at Kvinesdal kommune har fått denne prisen her? Vet du hva, det er fantastisk, og det er utrolig inspirerende. Og så er det litt alvor over det, for det at vi har gjort en del riktige ting. Samtidig så kjenner jeg på at nå må vi bare ta det videre, fortsatt fokus. Og derfor er denne dagen så viktig at innbyggerne og ungdommene og ungene er med på dette viktige arbeidet. For i fellesskap så har jeg tro på at vi kan bare ha fortsatt sterk fokus på trafikksikkerhet. Lykke til videre. Tusen hjertelig.